Oh my, not. Ho ho ho! Here we are, it's Christmas! Hei alle sammen, Ella, og velkommen til en ny video på min kanal! Og i dag så er jeg her med... Jens. Og i dag så er jeg her med... Pappa! I dag så skal vi bake, eller lage en kake for dere da. Vi skal nemlig lage en Delfia-kake. Lurer dere på hva oppskriften til en Delfia-kake er, så er det bare å se bakpå Delfia-kokosmat-fette. Ok, let's do it. Vi har masse sjokolade, vi har petkjeks, vi har kaffe, geletopper, egg, og vi har former og Delfia. Så hvordan gjør vi det her nå? Den skal dekkes med aluminiumsfolie. Vi trenger en hele. Vi er for å smelte nå. For oss er Delfia-kake noe vi lager hvert eneste år. Det er sånn juletradisjon på en måte. Det er en veldig grei julekake, fordi man må ikke steke den. Nei, du må koke den. Men hva starter vi med nå, pappa? Vi starter med denne. Vi setter den på der, og så sier de... Hva er det som skopper på den? Du, hva var det du sa til alle sammen i sted? Og hvis du ikke vet hvordan du skal gjøre det, så... Les bakpå! IQ-testen. Hvis egg er dosis av egg og sukker. Nå må vi ha 2-3 spiseskjeer sukker og 2 egg. Da har vi 2 egg her. 1. 1. 2. Samme 2 egg. Vi må knuse eggene først, så ikke du får skalle oppi. Det går så fort. Sånn. Ser du ikke disse eggene? Så åpner man denne pakken, akkurat som en julepakke. Så nå driver vi og skal smelte Delfia-fettet, som er kokosfett. Først må vi ha en kjel til. Og så må vi ha en kjel til. Hvorfor må vi ha to kjeler da? Vi skal smelte sjokolade i nærmene. Med varmt vann i mellom. Nå skal vi ha en stor kjel i den kjelen. Så må vi ha den der. Nei, se. Ut med hofta, til høyre, så drar du den ned. Se! Nå skal det få lov til å smelte både Delfia-fettet og sjokoladen. Det må være snill i mellomtiden. Kutt opp gelé-topper! Nei, vi skal vise spesielt dosis. Bing! Det er litt forskjell. Ellen. Pappa. Nå skal vi blande inn alt sammen. Se, så vakkert. Og hva skal vi nå? Gelé-topper. Flippenlatt i forskjellig farge. Se så vakkert. Og nå skal vi få med sjokolade igjen. Og så er det på med kjeks igjen. Tre kjeks. Og så er det på med gelé-topper enda en gang. Ja, for nå ser det sånn ut. Og da skal vi ha alle disse kakene med gelé-toppene på toppen av kaka. Se så vakkert. Er den ikke fin? Nå skal vi bare ta og sette den i kjøleskapet, og det er egentlig alt. Ok, men da setter vi den i kjøleskapet, og så snakkes vi. Da bør du gå på vasken med den! Skjer ikke! Jeg har ikke vet det. Videoen stanser veldig brått, så her har dere noen bloopers! Da har vi lagt... Hva skal vi lage i dag, Ellen? Vi skal lage gode saker! Nå lurer dere på hva oppskriften er til en del... Ta imot. Nå slipper jeg det. Du slapp du ikke engang. Jeg har ikke vært flink! Takk!